Nei vel. Ja, jeg tenkte kanskje det ville bli litt sånn størselig å skrive 3 grønne bananer minus 2. Så bli lys! Lys? Hello! I just arrived in my fantastic boat, Kon-Tiki 5. Nei, men dere! Hei, det her var ikke planen. Altså, vi skulle jo ha skikkelig morsomme vitser og masse sånne ordspiller og greier som tok du den? Tok den, ikke sant? Det kan du regne med. Ja, men uansett, jeg tenker nytt, og nå har du fått fokus 2 år på rad, så da kunne jeg få litt fokus, og ja, så vil det bare bli dritkult. Ja, sikkert. Nei, men se, der har vi jo juryen og... Hello! Ja, og så publikum også da! Hello! Takk for sist! Så fin dere er på håret! Eller ikke. Føler du truffet nå? Nei, men... ja, vi var jo i Karasjok i fjor da. Vi? Og der fant vi på hva vi skulle gjøre i dag. Og dere har sikkert opplevd at gamle damer kommer til deg og sier «Nemmen, så stor du har blitt, gutten min!» Takk skal du faen meg ha. Lite frekt, ikke sant? Tenk seg at det kommer til deg, gamle damer, og sagt «Å, nemmen, så svær du har blitt!» Takk skal du faen meg ha. Ikke sant? Men, vet dere hva en gammel dame og et reinsdyr har til felles? Begge har føtter. Hæ? Ja, altså, en rein den har jo sånne kløyva, og så kommer en gammel dame med sånne 80 år gammel hard hud under beina. Du merker jo ikke store forskjell hva som trør deg på foten. Æsj! Ok. Nei! Begge er like dårlig å kjøre bil. En rein kan ikke kjøre bil. Ikke en gammel dame heller. Ja, ok, nesten. Hallo? Trag over veien! Nei, da var den med føtteren best. Hva er det du holder på med? Jeg blir rein. Rein! Tok du ikke den for ny? Hallo, spill med! Satan, du er dum. Ja, takk for oss da. Det er nå du skal storme ut av scenen. Ja, men jeg tenker nytt, ikke sant? Nå har jeg stormet ut av scenen 2 år på rad, så... Nå kan liksom du springe ut av scenen, og så kan jeg gå etter deg, og så kan... han krype, eller... Ja, ja. Ja, greit, men... Ja, men si om da! Avslutter jeg med en sang, da! Du, vi skal ikke ha noe sang med. Jeg avslutter på min måte. Dere gjør det på deres måte, ok? En sirkel av liv! Hva er det du holder på med? Jeg er en selvmordsrein. Kom deg over veien! Flotte!